se på kaffen. Men festen, han tok noe slutt da. Så hva som ble sagt på kirketrappa den kveld, det har jo du en egen versjon om da. Det skal ikke jeg nevne. Og jeg får nå tilbake til Solf da. Jeg må si at jeg ble litt overrasket. Og jeg svarte noe på det brevet da. Og så søsteren din, Randi, var så nysgjerrig og ville høre hvem du fikk brev fra. Og da svarer du, hva er for kristelig? Fin binde. Nei, da vi snakker. Ja, ja. Jeg bare spør, jeg har ikke hatt noe. Jeg vet ikke det. Og så har jeg visning på skolen, da vet jeg ikke, tror jeg. Sett veldig pris på det, og ikke minst dere. Vi har en del felles ting. Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I know? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you? All the kindness you show. Lord, help me, Jesus, I'm wasted. You think there's a way I can try to repay all I'm taken from you? Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back. Now that I know that I need it.
Noe gruff var det der, men sånn er det. Vi prøver en svensk, en Svein. Det var en. Nå lager vi opptak til utenriks. Skal vi kake hjemme nå? Nei. Film. Det er så godt ut. Ta deg en kaffe, sånn.